nei og nei. Nei, nei, nei. Ja, hei. Ja, ja, hei, hei. Har jeg kommet til Get Support? Det ikke noe gærent annet at jeg hadde åpnet feil program med en gang. Ja, det så ut som et slags Yahtzee-spill det jeg åpnet her. Ja, sånne ruter og greier, ja. En ny versjon. Ja, jeg blir helt gæren av de der versjonene. Det er en ny versjon annen hver dag. Det er ferdig snart å begynne å jobbe et annet sted. Og så er det akkurat som den der, de get hele programmet dyppet i sirup. Ja, det går så tregt. Det går så tregt, altså. Ja, for du vet, det tar lengre tid å legge inn en vakt enn å faktisk jobbe. Det er noe gærent. Du er enig? Ja, hva som er problemet nå? Nei, du skjønner, jeg sitter og lurer på det her med vakter og sånn. Ja, hvordan vi skal håndtere dette. Ja, for du skjønner, det er et par stykker på noen såkalt fagteamvakter. Hæ? Hva fagteamvakter er for noe? Nei, ikke spør meg. Jeg har ikke sett noe til det der fagteamfolka, så jeg kan ikke gi noe fornuftig svar. Men det er jo årsaken til at jeg leier noe inn på de vaktene da. Ja, sånn at vi kan kvalitetssikre at det kommer noen inn der. Ja. Og så viser det seg det at den som de har leid inn, kan ikke jobbe allikevel. Det får baska greier, ja. Og så tok jeg de der vaktene nærmest i sinne, og heide rett opp i den søppelbøtta. Du vet, kan jeg snakke om den søppelbøtta øverste? Er ikke det det skal forestille det der ikonet? Ja, oppe i høyre hjørne der. Ja. Men så var det var ut meningen av sletteri for evig og alltid da, vet du. Jeg hadde liksom tenkt å få noen andre inn der, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Så mitt spørsmål blir igjen altså, hvor er det de vaktene kan ha havnet hen? Tror du de kan ha havnet borte på kikkut der, eller en annen avdeling der? Nei, du skjønner at grunnen til at jeg spør om dere her, at vi på Gjerpen sykehjem, vi holder på med en såkalt ny modell. Gjerpensmodellen. Ja. Ja, hva Gjerpensmodell er? Nei, altså kort sagt da, så går det ut på at vi blir trua til å holde mer sammen. Enten det er krig eller fred. Ja, så nå holder vi på med sånn spareopplegg her nå. Det skulle på en måte liksom være et ikke-tema i den der modellen. Men nå hører jeg jo ikke noe annet enn ostehøvel her og ostehøvel der. Og så tenkte jeg kanskje at det der GAT-programmet rett og slett tok en automatisk spareavgjørelse. Og når jeg oppdager at vi teamansvarlige begynner å oppføre oss litt mistenkelig, ja, bare sånn for å slå igjennom, mener jeg. Ja, de vaktene, de forsvant rett foran trynet på meg. Jeg ljuger ikke. Hva vil du si? Lage de om igjen? Ja, det her blir jo for n-te gang. Det her kommer til å koste penger. Det her blir dyrt. Det er ikke rart at vi må spare sånn som vi holder på. Men nå husker jeg ikke hva slags vakter det er heller. Nei. Jeg får bare lage et par sånne vakter på MoFo, ja. Og dette her, det må jeg ta opp med fru Romnes. Romnes, ja. Bare sånn du vet det. Hva er det du sa for noe? Husk at vi er piloter, jo. Ja, det skal jeg jo si. Jeg føler meg akkurat som en sånn der japansk kamikaze-pilot. Det er rene selvmordsforsøket. Men hold linja litt her nå. Hold linja litt nå. Hallo? Hei, er det Uglesett? Ja, du skjønner at det her er fra bestillerkontoret. Bare lurt på om de kan ha noen plasser ledige der oppe. Ledige plasser? Jeg tror du har gått fra vettet.
Akkurat nå har jeg mer enn nok med å dekke opp ledige vakter om ikke jeg skal begynne med ledige rom òg. Der har jeg sagt det før, og jeg sier det igjen. Jeg sier ifra når det noen som legger på røret her oppe. Ha det bra! Jøss, altså. Han der jo ikke helt god. You get support? Du der? Ja. Ja. Du, bare vent litt, nå ringer de andre med seg her. Du har flere som ikke har blitt stelt, og Martha sitter jo på toalettet fortsatt. Herregud, du har tre stell igjen, og så sitter hun Martha på skolen. Ja, hun kommer ikke noen vei nå, da. Vent litt nå. Vent litt nå. Hallo? Hei, det er Gunn Hege som ringer her. Ja, hva er det nå? Ja, nå håper jeg du har fokus på det vi snakket om i går, altså. Du har ikke så mye å gå på her nå, vet du. Ja da. Du vet jeg gjør så godt jeg kan for virksomheten vår. Ja, jeg skal korte ned vakter og slappe av nå. Jeg sparer og sparer. Og nå har jeg begynt å miste vaktene, bare sånn for ordens skyld. Så bedre sparing enn det er det, kan vi se langt etter. Hæ? Hva sier du? Ja, men det var jo bra. Du synes det ble bra? Ja vel. Ja. Vi skal ha møte i dag, ja. Hva vi skulle ta opp? Ja, det er veldig vanlig, det. Økonomi og verdier og åpenhet, nærledelse, samhandling, være løsningsorienterte, røde samtaler, myndiggjorte medarbeidere, ja. Frivillighet, nyansatte, ja. Hjelpensmodellen. Hæ? Ja, tjenestemodellen, ja. Ja, greit. Ja, og sist, men ikke minst da, stabil og tilstedeværende ledelse. Gjort, lært, lurt, ja. Gjort, lært, lurt. Løft, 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 og så videre. Jeg kan nesten ikke vente med å starte møtet. Ja da. Jeg vet, vi begynner om et kvarter. Jeg skal bare dekke opp noen vakter som ikke finnes. Og så har jeg tre stell igjen. Men det er ikke så farlig. Vi har snakket mye om delegering og sånn, vet du. Det ordner seg. Da ses vi da klokka 11. Sharp. Ja, vi snakket oss etterpå. Det er et forferdelig møte. Har jeg ikke noe annet å drive med om dagen? Jeg blir nervøs at det er møtevirksomheten. Gert? Hallo, Gert? Ja, Gert support altså. Nei, du, ikke bry deg noe om det der som jeg snakket om her nå, du. Nei, det går litt på krøss og tvers her. Ja, men det brenner på dass her akkurat nå. Ja, nå ringer det på den andre igjen. Ja, jeg tror vi får bare avslutte. Ja, jeg ringer tilbake. Hallo, ja. Hva? Åh? Du skulle avspasere i dag? Ja, jeg vet jeg lovet det, men det er bare helt umulig. Det er helt umulig å få til nå, det. Hæ? Du skulle ikke hen der spesialisten, ja. Ja. Hva slags spesialist er det vi snakker om nå? Spesialist i grønne kursbevis, eller? Ja, jeg kan snart tapetsere hele kontoret her. Med sånne velsignelser fra doktor forstår seg i hel. Du kan ikke bare fly rett til en spesialist, bare for det er snakk om litt små endringer. Hæ? At det betyr å tømme avdelingen for folk? Nei, men... Nei, nå må dere ta dere sammen. Det er jo flere avdelinger jeg tar her. Nå må dere begynne å bruke huet. Det er lov å bruke huet. Nå må dere vise dere som myndiggjorte medarbeidere. Hæ? Kan du si? Du bare går. Du kan ikke bare fære sånn. En ny pasient.
en ny pasient som ventet. Med pårørende på slep. Nei, du, ikke løy. Hører du meg? Ikke løy på. Det blir rød samtale. Jeg får se å komme i gang med de der stella. Hallo igjen. Å, hei jo. Hva? Hvordan det går med Agnes? Er det ikke bra med henne? Hva? Glemt på do? På WC? Nei. Nå må du kutte ut. Sånn noe skjer aldri her på hjelpet. Hæ? Nei, det er greit. Vi kan være litt, men... Jeg har ikke tid til å snakke med deg nå. Jeg må stelle og sånn. Og så, ja. Du får ta tak i kontaktpersonen. Hæ? Får aldri tak i, ja. Nei, det er ikke så greit. Folk går og sykemelder seg for et godt ord heller. Jeg tror du har noe med ledelsen å gjøre. Nei, nå må du rulle inn. Jeg må legge på her. Jeg skal ha et møte her nå. Nå skal jeg snakke om fornøyde pårørende. Du har ikke tid til å snakke med sånne grinete folk som deg. Ja, mangler truse. Ja, det kan jeg tenke meg. At det er noen som har stjert det trusene, ja. Jeg kan liksom ikke tenke meg noe mer interessant enn trusene og Agnes. Sloggy extra large. Med åringer helt opp under strikken. Hallo. Det lå på, gitt. Jeg må gå igjen. Ja, nå er klokka 11:02. Ja, jeg kommer nå. Slapp av litt grann nå. Nå må du lære deg å prioritere. Hæ? Må lære meg å prioritere, ja. Tusen takk for støtta. Den kjente jeg at jeg trengte nå. Kan du si? Om jeg kan ta med meg mer ting av gjort, lært, lurt. Ja, jeg skal si deg en ting, jeg. Her er det ikke noe tid til å hverken lure eller lære eller gjøre noe som helst. Jeg kommer nå. Ja. Nei, de der pasientene, de får bare ligge. Jeg får bare skrive et avvik, ja, som jeg får tid. Kurs for å takke sånne som deg. Det er et nøkkelord,
populært, det var negleskjær. Negleskjær, negleskjær, negleskjær. Uff, hva meg, ass. Det her kommer til å bli en stor sak. Jeg må ringe både hovedtillitsvalg, fylkeskontor. Uff. Her prøver jeg å framstå som en autoritær teamansvarlig. Så går du rundt der I avdelingen og logg og oppfører deg som en, ja, unnskyld uttrykket, en tivoli-gevinst. Skjerp deg! Du skal være en kamphund og beskytt eieren. Nå skal vi gå en deilig tur, fru Romnes, ut I naturen. Åh! Men naturstien for, det for sykehjemmet her. Skal vi det? Det blir deilig. Det blir deilig. Jeg må ha musikken min da. Ja, hei, det kommer hei. Den. Den kommer. Ja. Skal vi se, skal vi ta litt rolig her nå? Ja. Litt rolig. Åh! Det blir godt å komme vekk litt nå. Åh, deilig luft. Så skal du få musikken nå. Her. Fått lagt hun der, fru Romnes, og klart å rømme unna hun der forbundsdama. Og nå skal det bli godt med en røyk. Ja. Mm.
Du vet at Fifi Rånes, hun var jo enhetsleder her for mange år siden, jo. Jeg har ikke torsa sagt det før, men var på et av de der personalmøtene i år i skikkelig grinete humør. Hun satte i gang den der røykeloven sin. Vær forsiktig, da. Det er bare jeg som har lov med. Ja, ja. Går det bra med deg, Uglisset? Er du sliten, eller? Jeg er litt sliten nå, da. Så godt med røyk. Ja. Men, skal jeg virkelig si at jeg har blitt fartig student nå for tiden? Ja. Det gjør seg at vi kan. Jeg husker i gamle dager, så fløyd rundt og sånn, i sånne napskrell og noen uniformer. Så også en søndagsskolejente. Det er godt vi lever i 2030, ja. Ja, det er skikkelig trivelig her på hjelpen nå. Ja, ja. Hadde du det, eller? Forsiktig nå. Det blir liksom ikke det samme uten. Må drekke opp resten nå, så får du askebeger. Jeg har glemt askebeger. Litt inn hos fru Olsen der, er litt ulumskheter i lufta her også.